Mange bruker sommeren i bubil, men enkelte familier har valgt å ta bubilferien tilbake til røttene. Ja, vi får ta reisekista på plass med alle godvarene i. Bobilturister litt utenom det vanlige er i ferd med å bryte opp fra Ølberg camping på Jæren. Tre familier har nemlig valgt å kjøre ferien i tradisjonell sigøynerstil. Jeg fant denne tilfeldigvis i Sverige, og da ble jeg veldig inspirert til å også prøve selve sigøynerlivet. Han ble faktisk så inspirert at han lagde to vogner til, så han kunne ta med vennene sine ut på veien. De kommer fra forskjellige deler av landet, men har felles interesse i tinkerhest, eller sigøynerhest som noen kaller den. Så da var det naturlig å kjøre sigøynertema helt ut. Ja, vi gjør det jo ikke halvveis. Nei, vi gjør det så skikkelig som vi kan. Når vi har lagt så mye i det og synes det er så artig med så mye flotte mennesker som liker å leke, så er det jo, så er jo dette veldig gøy for ungene da. Og alle har jo med seg barn her, og alle må gjøre noe for å få dette til å fungere. Er det du som får alt dritt i jobben? Ikke alt. Lillebror får også litt. For når hester skal stelles, vogner skal vedlikeholdes og oppimot 2,5 mil tilbakelegges hver dag, bør man være glad i aktiv ferie. Det får fram det beste i deg selv, egentlig. Du sitter ikke inne hele dagen. Du får energi, du får brukt den opp. Du får være deg selv, egentlig. Ja. Da slipper deg løs. Og når dagens etappe langs landeveien er unnagjort, så er det selvfølgelig tid for litt hygge for de voksne også. Når været tillater det, ikke sant, så er det mye sosialt på kvelden. Det er ikke bare kaffe.